Hvordan var, for det var også sånn der, det, ja. Jeg så noe av de her... Ja, det ble en sånn, for å lage en story, at skal jeg gå aktivistsporet? Vi visste ikke helt hvordan vi skulle slutte serien, fordi ja. Normalt i en serie så er det sånn, men det er altså håp at det er sånn, litt sånn feel good til slutt da, mens jeg var etter hvert i over, ja, men her er det jo ikke noe, jeg gidder ikke å lage en liksom... Ofte er sånne naturserier, så er det sånn, så til slutt så er det sånn, men det er også håp, se ugla som, ikke sant? Men så følte jeg at, nei, men det er jo ikke noe, det er jo ikke ganske mørkt dette her, så jeg gidder ikke å lage en sånn. Mm. Så da brukte de da at jeg var med Extinction Rebellion, jeg var med på kurs først, som er ganske gøy, synes jeg, at det er sivil ulydighet, de mest ekstreme, men du må ha sertifikat, for å, du må ha modul 2 for å demonstrere, du må ha, det skal være regler, altså det er veldig norsk. At det er avtalt, og ja. Ja, det likte jeg godt. Ja. Det er liksom punkerne som må gå på en dyr frisørsalong for å få punkesveis, liksom. Ja, vekthall i aktivisme. Ja. Så der var det jo, det var ikke så mange jeg traff, men der er det jo stor spredning i sånne ting. Da. Det er noe raringer, liksom, som er i alle kirker og politiske miljøer, på en måte. Mm. Og så er det noen veldig ressurssterke, som er, sånn, er i Montreal og er på naturavtalemøter og sånn. Sånn, og så er det noen sånn som er bare engasjert i natur og som er forbanna ja. Som har sett det som sånn, det er veldig sånn spredt men Extinction Rebellion det er to grupper da som jeg har skjønt, det har jo stopp oljeletinga det er de gjør liksom bare liksom de skal helle maling på Vigelandsparken og de, ja. Det er de som kaster maling på maleriet sånn, de skal bare lage F Men Extinction Rebellion, de har vel lyst til å prøve å få vekke folk og få med seg litt folk da. Ja. Så, men det er jo ikke noe. Jeg har jo gått på det kurset, så hvis du også hadde gått på det kurset, så kunne vi gått to-tre, vi kan bare to-tre sammen. Du, skal vi gå og stoppe trafikken her? Eller? Så det er ganske, jeg tror vi ikke har en ganske løs struktur, så det vil nok være litt sånn spredning i hvor dumme ting de gjør og hvor lure ting de gjør da. Men så hvor den der effektiviteten i det de gjør da, diskuterer de det, eller har de noen sånn formening om det? Ja, de svarte jo ganske godt på det, at liksom, ja, vi, de store forandringene kommer jo av sivil ulydighet og protester, alt fra, så vi har jo allerede liksom, folk har sånn, å de jævla idiotene, Extinction Rebellion, sivil ulydighet, og få de bort, sånn, ja, vi har akkurat sett makta med alt av demonstrasjonen, hvor de fikk stoppa de og legge en hel bygd under vann, og hvor samiske rettigheter fikk en helt ny forståelse, og det samme med Fosen, og vi ser nå at takket være de ungdommene som blokkerte inngangen på Stortinget, så har det jo blitt noe helt annet. Sånn at, veldig rart å skulle liksom si at det er bare for noen idioter, for noen tullball, liksom. Det. Så hvis vi ser bakover historien, da, så det er rart å bare fnise av det, så kan du godt være enig i at ja, har det der noe effekt, er det bare å stoppe en langrennsutøver i Holmenkollen, det er vanskelig å se at det har noe effekt, altså. Men som prinsipp, så er det jo pengene rår, det er masse lureri her, det er masse greier, det er masse greier, systemet svikter. Hvis du da, det gir jo grobunn for sivil ulydighet, for at noen bare sånn, nei, dette går fader meg ikke an. Men det er jo det folk blir så hinsides provosert av, er jo når det går på den stakkars alenemoren som er på vei til jobb på morgenen eller et eller annet, og så ikke kommer seg av gårde. Jo, hvis det er sånn, det er noen sånne historier, men folk er jo blitt så rasende, og det er liksom å si, ja, nå må jeg stoppe trafikken i en halvtime. Altså, det er jo stadig stopp trafikken hele tiden, liksom. Men hvorfor, det er en veldig stor distriksjon liksom, om å altså, gå og gjøre aksjon på Stortinget, da. Hos de folkene. Og det er bra, det er jo rett på makta. Rett på makta, ja. Enn å gå liksom på, nei, nå skal jeg ta de her på Langodden her ute på Fornebu, nå skal de få kjenne liksom på oljeboringen her. Nei. Ja, så det blir sånn, det er veldig... Ja, nei, jeg skulle gjerne hatt det sånn, skulle vært et sånn eldsteråd, hvor de kommer forskjellige aksjonsformer, nei, det skal dere ikke gjøre, ok, det kan dere gjøre, for det virker som det er litt stort, det virker som det er litt sprik i gode og dårlige ideer her. Ja. Så jeg har ikke satt meg så inn i det, altså. Men å liksom fnyse av det som generelt, det synes jeg er litt historieløst, ja. Men hva var inngangen på da? For det som vi snakket om, at Nytt på Nytt er 9-4-jobben, og det er jo, jeg kjenner jo også at det der med å liksom gjøre det samme hver dag, at det er hovedprosjektet, så er det jo et eller annet med å gjøre, liksom stikke hodet ut og
utfordre seg selv om det er på scenen eller med dokumentar, så er det et eller annet den der gjøre noe annet. Ja, det var veldig, det var jo, jeg begynte liksom rett etter Nytt på Nytt var ferdig, og så planla mens Nytt på Nytt gikk da, så det ble et sånt veldig jobbete år for meg, så jeg var, og det var slitet av mye reising, og det er jo slitsomt, liksom jeg måtte... Fikk du ikke noe mer lønn, eller? Nei, jeg fikk lite penger. Det et dilemma for NRK, ikke sant? Hvis det sånn, det potten vi har satt av til penger. Ja. Hvis jeg skal forhandle opp lønnen min da, så blir det bare, nei, men da er det jo, forsvinner jo innholdet, så ja. Nei. Så det skjønner man ganske fort at det ikke her du skal tjene pengene. Ja, det litt sånn NRK-deals, litt sånn som, jeg tror sånn filmregissører gjør en superheltfilm for å lage nisjefilmen sin etterpå, liksom. Det underholde for et firma, og så tjene samme pengene, så. Men hva var inngangen da? Det ble det liksom en...